Scenene etter brannen i Moria-leiren på Lesvos sjokkerer. Ja, det er jo en helt forferdelig situasjon, og det har det jo vært lenge, men nå er jo på en måte katastrofen komplett. Nei, så det er grusomt, rett og slett grusomt, det vi ser at skjer der nede nå. Brannen har utslettet leiren som huser rundt 13 000 personer, flere av de mindreårige barn. Regjeringen åpner nå opp for å ta imot 50 flyktninger fra leiren. Alt for lite, mener lokale politikere. Tenk at det er latterlig lavt. Det er en svært svak respons på noe som er en stor krise. Stor humanitær krise, og det jeg kjenner at jeg skammer meg litt på vegne av Norge. Nei, det er en forferdelig tragedie, og jeg tenker at nå må Europa hjelpe. Det var det første som slo meg, og jeg synes vel at 50 var litt puslete. Og her må også Norge hjelpe i den vanskelige situasjonen som har oppstått. Flere av landets kommuner har nå gått ut og sagt at de kan ta imot flyktninger. Det gjelder også kommunene her lokalt. Ja, Tysvær har også sagt det samme. Vi har sagt tidligere at vi er klare til å ta imot flere flyktninger hvis behovet er der. Vi har ikke sagt at det tidligere at det skulle være fra Moria-leiren. Nå er man etablert litt annerledes når Moria-leiren er brunnet ned, han er borte. Sånn at kommunestyret har vært tydelige på at vi kan ta imot flere hvis UDI og IMDi peker på oss og spør oss. Det har kommunestyret vært tydelige på. Vi har vedtatt at vi skal bosette 160 flyktninger i perioden 2019 til 2022. Og 45 av de skulle vi ha bosatt i år, altså i 2020. Så vi har fått et brev fra IMDi, altså myndighetene, og som nå sier at dere trenger bare å bosette 29. Og dette gjelder ikke bare oss, dette gjelder fryktelig mange kommuner i Norge. Totalt så har vel nå myndighetene sagt at vi skal bosette 1500 færre flyktninger enn det som var planlagt. Og dette skjer når Moria står i brann og millioner av mennesker er på flukt i verden, og det tenker jeg at vi kan ikke være bekjent av, altså.